Hei, jeg heter Stig Roar Aftrett og jobber i et firma som heter NRP. Der jobber jeg hovedsakelig med TV-produksjon og nærmere bestemt flerkameraproduksjon. Jeg er med å produsere både TV-sendinger og alt mulig av opptak fra både sport og underholdning og alt mulig annet man kan tenke på. Jeg gikk ut av medielinja på Olevig i 2012, og mye av det jeg holdt på med der dannet grunnlaget for interessen for det jeg jobber med i dag.